Päivi. Boris, Muna Malinga Karlsson. Ja enkä häliä muisteli vähän juulevsaami luehte ärpe vierubiivas. Monella uoppam nauhte akta unmus akta mu soleke. Mi vehkedi muva monella diktim forfattim julesame salmo. Ja det monna joulu men monna ju dagen tällä millä tällä joik. Ja jolla tantinga joik. Ja jolla monna lo uoppum tolien kullam at elle ajatellam lo ees. Tal naum. At tahtal meitä arvojoulu en längsel. At det noe som vi ikke vet hva det er for noe. Vi lengter her. Vi lengter i det innerste. Og da nynner vi de innerste tonene som vi har. Og det er våres joik. Og det er våres joik, mener jeg. Ja, sier jeg at jeg er jo helt enig. Jeg er helt enig i det der. Når min mann døde, og da laget jeg en sang som en nynna som ikke har ende, den går rundt sånn. Og det kommer ifra mitt innerste inne. Muistatko Dondan? Vill du dela den med oss? Ja da, det vil jeg gjerne. Vil du høre? Vil du høre når jeg sang min? Ja, det vil vi gjerne høre. Da mi härlig lyfti med kulla hinga, kiitos. Nanne, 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 Kiitos Inka. Kiitos. Luhti dodjalat dovtui muistelee. Det sies at man uttrykker joik. Følelser. Følelser. Ja. Det er følelser og lengselen. I følelsen kan det være så mange, men hovedsaken er jo, etter min mening, det er lengsel. En lengsel. For det gir uttrykk for et lengsel. Kiitos at du klarte å dele dette med oss. Kan du fortelle hvor gammel du er? Man bor i Slotton Inge. Nei, men jeg er bra voksen, skal jeg fortelle deg. Jeg om 5 måneder blir jeg 88 år. Gatsi lo gatsi. Ja. Men det er jo ingen alder for deg, sier jeg. Nei da, det er ikke engang. Jeg er jo bare 40 år, kanskje. Det er bedre å være 40 år gammel enn 80 år gammel. 80 år ung. Hva står nå rot, Inge? Jeg bor i Tysfjord kommune. Men du har jo også politisk verv. Ja. Sånn at det enda politikken, samepolitikken, Ja, som det er var det. veldig, Ja. eldrepolitikken. Ja. Overalt. Ja. Ja. Jeg har vært i statens, til og med i statens seniorråd, der er samisk representant i 2 perioder. Ja. Så du er bra engasjert for det? Ja, jeg er det, og jeg har den løse tunga som jeg benytter veldig mye. Ja, fan. Kiitos.